Det er helt sinnssykt den samlingen av instrumenter som står her akkurat nå. Jeg heter Sara Øvnje, og jeg er frilansfiolinist. Det er selvfølgelig litt spesielt å gi fra seg instrumentet, men jeg vet jo at det er i veldig gode hender. Og så syns jeg det er veldig fint at det ikke bare er jeg som får lov å se på det hver dag, uten at hvem som helst kan få lov til å komme og se på den vakre fjellen min. Veldig spesielt å se instrumentene inn i sånne glassbokser. De ser så ensomme ut. Jeg spiller på en Guadagnini fra 1754. Den ble laget i Milan. Det er en gammel italiener, som jeg pleier å si. Den ble født 2 år før Mozart ble født. Det er nesten litt sånn ærefrykt, da. At den har funnet sin verden så mye lenger enn meg. Det er noen av de beste instrumentmakerne som har levd. Flere hundre år gamle instrumenter. Når alle er samlet her, og man er i dette rommet, så blir det litt sånn once in a lifetime ting å oppleve, da. Og i tillegg med all denne billedkunsten. Det Ole Bull-bildet syns jeg er ordentlig kult. Men det kanskje er også litt fordi jeg digger Ole Bull. Jeg spilte en fiolinkonsert av han, som han valgte å kalle Concerto Fantastico. Som han har skrevet sjøl, så det sier jo litt. Og på sin sånn storhetstid da, så solgte han faktisk badevannet sitt på flasker. Den fiolinen han holder i på det bildet, er i en av disse monterne. Er ikke det fascinerende? Det er nesten litt sånn rørende. Det blir sånn. Jeg syns det er veldig fint at den skal få lov å være sammen. I samme monter som noen andre instrumenter, så den slipper å stå helt alene. Det får liksom være sammen med familien sin.